Nej, men är det ett ekorn som sitter där och skriver på papiret sitt? Jo, nej, nej, det är det väl icke ett ekorn? Nej, det kan icke vara ett ekorn. Jag måste se om jag kan finna ett ekorn. Hvis jeg går bort over her, så kanskje jeg finner... Der, ja, der har vi et ekorn. Eller, jeg la meg se litt nærmere på den. Nei, det er jo f***en meg ikke noe ekorn, det der ekorn. De er jo blå, de, nei. Der da, hva, hvorfor? Jeg får se litt. Videre om jeg kan finne et ekorn. Det kan jo her. Der. Nei. Der er den. Det er et ekorn. Ser dere? Det er jo et ekorn.